Velkommen. Vi skal i denne filmen se på faktorisering av uttrykk som inneholder flere ledd. Vi skal lære noen teknikker som kan være nyttig i den forbindelse. Vi kan se på et uttrykk først, og det som er spesielt med det uttrykket her, er at den samme faktoren er i alle ledda. 2x i annen minus 12x. Og i dette tilfellet her så prøver vi å finne ut hva er det som er felles faktor. Og da kan vi jo skrive det ut som det står. 2 ganget med x ganget med x minus, så faktoriserer vi 12. Det er jo 2 ganget med 2 ganget med 3 ganget med x. Og da ser vi at i det ene leddet og i det andre leddet så finner vi faktoren 2. Og vi finner også faktoren x i begge ledda. Så da kan vi sette den på utsida. Så da setter vi 2x på utsiden, og så lager vi en parentes. Og så tar vi det som, de faktorene som er igjen da. X fra det første leddet, og 2 ganget med 3 fra det andre leddet. Så skriver vi bare det inne i parentesen. X minus 2 ganget med 3, da skriver vi bare 6. Så da har vi faktorisert det. En annen variant, det er hvis uttrykka har en form som gjør at de passer, slik at man kan bruke kvadratsetningene på dem. For eksempel kan vi se på uttrykket x i annen minus 4. Hvis vi skriver det om litt, så ser vi at det er x i annen minus, og så skriver vi om 4 til 2 ganget med 2, eller om du vil 2 i annen. Og dette her passer jo egentlig veldig fint med tredje kvadratsetning, den som kalles konjugatsetningen, hvor vi har a i annen minus b i annen, og så bruker vi bare den baklengs. Så da kan vi skrive at dette her blir jo da x pluss 2 ganget med x minus 2. Så kvadratsetningen er et veldig nyttig redskap i dette tilfellet. Vi kan ta et eksempel til. 4x i annen minus 25. Skal vi prøve å skrive om det. 4x i annen, det kan skrives som 2x i annen. Så vi tar hele 2x med en parentes rundt, og så opphøyer vi den parentesen i annen. Og 25, det kan skrives som 5 i annen. Da ser vi at igjen så kan vi tenke oss tredje kvadratsetning her, så bruker vi den baklengs, og da får vi 2x pluss 5. Og så må vi gange med en ny parentes. 2x minus 5. Vi kan også kombinere den første teknikken og den andre teknikken. Skal vi ta et nytt uttrykk her. Vi kan ta 3x i annen minus 27. Og her ser vi at her har vi en felles faktor 3 som vi kan sette på utsiden. Så hvis vi setter 3 på utsiden, så ser vi at vi får 3 ganget med x i annen, da har vi det første leddet. Og hva må vi gange 3 med for å få 27? Jo, det er 9. Men 9 kan igjen skrives som 3 i annen. Så vi prøver hele tiden å bryte ned så langt vi kan. Men det som er poenget her er at nå har vi en felles faktor på utsiden, og så kan vi se på det som er inne i parentesen. Og her ser vi at vi kan bruke tredje kvadratsetning igjen, så da beholder vi bare tretallet som vi har gjort. Og så skriver vi om det her med å bruke tredje kvadratsetning baklengs, slik at vi da får x pluss 3 ganget med x minus 3. Noen ganger så vil vi oppleve at uttrykket er det man kaller et
fullstendig kvadrat. Og da kan vi bruke første eller andre kvadratsetning baklengs. La oss se, ta et eksempel her. Vi kan ta x i annen minus 12x pluss 36. Det som er trening her, og ofte er litt vanskelig, det er også på en måte finne ut hvilken kvadratsetning dette passer med, men det kommer med litt trening. Det her skriver vi om til x i annen, det får vi ikke gjort så mye med, men denne minus 12x kan vi jo skrive som minus 2 ganget med 6. Da har vi 12, og så har vi x'en der så. 36 kan vi skrive om det på noen måte. Ja, det er jo 6 ganget med 6, eller om du vil 6 i annen. Og da ser vi at her har vi jo a i annen minus 2 ganget med a ganget med b. Så hvis vi bruker kvadratsetningsreglene, da, så har vi a i annen minus 2 ganget med, da har vi litt omvendt rekkefølge, men da b ganget med a, men det har jo ikke så mye å si, pluss b i annen. Hvis vi kaller x'en for a, og 6-tallet her for b. Og da ser vi at dette her kan vi jo skrive om til x minus 6. Ja, og da har vi brukt andre kvadratsetning som vi har her til å gjøre om dette fullstendige kvadratet. Så når det gjelder faktorisering, så er det egentlig også bare å være godt kjent med kvadratsetningene, og det å kunne sette felles faktor på utsiden, så greier man stort sett å nøste opp de fleste uttrykk.